Først synger moskusgeologen. Uthulingsmaksimum, hva det? Hvor lenge kan vi fortsette å grave for fjellet detter ned? Og nå er jeg oppriktig bekymret for at dette kan komme til å skje. Vi må stoppe opp, tenke oss om. Hva kan vi gjøre med det? Og så synger den objektive samiske geologen. Uthulingsmaksimum, et ord noen har funnet på. Et slagord for dem som vil at samfunnet skal gå i stå. Et merkelig argument for å slutte å bryte diamant. Hele verden trenger den, og selv om jeg ikke sier det høyt, vet vi alle sammen veldig godt at det er den som gjør at landet vårt ikke er fattig som en fant. Uthulingsmaksimum. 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 Uthulings, julings, kulings, maksimum.